Ja, vi har bikket desember, og Brynepoddene, de kører på nye podd i desember, og Obos-ligaen, den er jo slutt nå, Asgeir, og jeg må jo si det at jeg er pyntet til jul med advent, og så går på fotballkamp etterpå, det er sent. det er jo det, og det var jo skikkelig jingle bells i andre omgang der, du var jo på banen, det var jo ikke jeg som så på skjermen og snøen lava ned, og det tror jeg mest ikke kan huske at jeg har sett en fotballkamp på Jæren der det snøet, det er mulig det er vår der, men jeg kan ikke huske jeg har sett det før i hvert fall. Nei, det er ikke ofte det skjer, og i løpet av denne podden så har vi tog en prat med Jan Halvor Halvorsen, så da går til Lyn, SK Lyn, fra neste år, og det var litt overraskende igjen at han gikk for en norsk tippingliga, han sier nivå 4. Ja, kanskje, men vi skal jo ha litt ære, men så til han en kveld og tenkte litt høyt hva han kom til å finne på, og Jan Halvor har jo ikke lagt skjul på at han har jo familie og barnebarn i hovedstaden, så jeg kan jo forstå at han vil være litt nærmere deg, det er naturlig, og Lyn er jo en gammel storklubb, vi husker litt tilbake, husker jo Lyn var jo spilt mot Bryne en del år på 80-tallet og så videre, så hvis han klarer å gjøre noe lignende som han er klar til Bryne og har dette som sitt siste prosjekt og får Lyn opp i systemet, så er ikke det umulig for Jan Halvor. Jeg tror det er et spennende oppdrag i hvert fall, og han har jo vel hintet frem om at dette er den siste han gjør i fotball. Absolutt, og vi kan jo si det at Lyn er vel et av to lag som har vært i kvartfinalen i gamle Europacupen faktisk når de var på topp sist, og nå kom jo også Bodø/Glimt der i 16. del eller 8. del finalen, så, og den Europacupen har jo endret seg, men det er jo veldig spennende å følge med på Marius Lothe i Bodø også. Helt klart, og Bodø/Glimt har jo hatt en vanvittig sesong etter de mistet mye å skytse fremover på banen, og allikevel ser ut å vinne serien i tippeligaen ganske greit, og slo jo Roma selvfølgelig. Samtidig så som du sier med Lyn, de spilte jo i sin tid mot Barcelona og røyk mot deg og måtte spille begge kamperne på bortebanen nettopp fordi at det var så sent på år, og det ikke var forhold i Norge, det var ikke mye kunnskap, altså undervarme på den tiden, men vi skal i hvert fall snakke litt med deg, og så har vi jo også selvfølgelig Even med oss og høre litt med han også, Øystein. Ja, han går jo til FK Haugesund, blir araber, og han forteller jo forhåpentligvis litt om den prosessen, og jeg tenker etter vi har pratet med dessen, så får meg og deg ta en liten oppsummering av Obos-ligaen, for nå er jo den ferdig, men jeg tror rett og slett vi overlater ordet til Jan Halvor og Even. Hei, det er Hanna Kvarneland fra Privatmegleren Jæren. Er du på boligjakt, eller vurderer du å selge boligen din? Vi i Privatmegleren Jæren er ekte lokalmeglere med spesielt god kompetanse og et godt fotfeste om boligmarkedet her på Jæren. Ta kontakt med oss i Privatmegleren Jæren på telefon 51 48 86 00 eller kom innom oss i Torgard og Tor på Bryne. Privatmegleren Jæren. Alt vi forventer er at du forventer mer av oss. Sparebanken Vest er ikke som andre banker. Den største forskjellen er at det er du og de andre kundene som eier banken, og alle verdiene som skapes, de skaper vi sammen. Verdiene gir tilbake til deg og lokalsamfunnet i form av kundeutbytte til deg og samfunnsutbytte til lokalmiljøene. Hos oss vil du møte en personlig bank og få din egen dedikerte rådgiver. Enten du trenger en prat eller ønsker å fikse ting selv, så er vi lett tilgjengelige for deg. Ta gjerne kontakt med oss på spv.no. Håper du vil bli med på laget. Ja, vi lovte trenerteamet til Bryne i podden i dag, og da har vi fått storfint besøk av begge to i Bryne-poddene, og vi har jo hatt en dialog nå gjennom 3 år, både med Jan Halvor og Even, og hjertelig velkommen til begge to. Tusen takk. Takk for det. Ja, Asgeir, det er klart det når vi får 3 år med disse karene, eller vi har jo ikke hatt 3 år i podden, men i hvert fall 2 sesonger vi har fulgt i, og vi må vel mest ta en liten oppsummering.
Ja, det må vi jo selvsagt gjøre, og to sesonger har vi fulgt i, to veldig spesielle sesonger, den ene på grunn av, altså begge to er covid-slår inn, alt har vært unormalt, men det har jo gått veldig bra, det må vi jo si. De to årene vi har fulgt Even og Jan Halvor tett, og jeg må jo bare si med en gang før vi glemmer det, at Even har jo levert analyser vega ut, vega inn i snart to år, og vi håper han er like kjekt med det analysegjørende som vi har hatt. Ja, det håper jeg, og Even, ja, hvordan har det vært for deg å bidra på den måten, Sjås? Det synes jeg var veldig gilt, å diskutere fag og formidle fag ut til Bryne-supporterne, det er viktig, og det at de får litt mer inside information enn det som bare står i avisene, det jeg synes var gilt å dele, og så håper jeg at lytterne også satt pris på det. Og Jan Halvor, han har vært litt innom på halvårsoppsummeringen, og Jan Halvor, hvordan har det vært for deg å være en del av mediebildet på Jæren? Er det vært store forskjell, føler du? Nei, ikke noen store forskjeller. Jeg synes denne podden deres har vært veldig positiv, så jeg synes det har vært veldig kjekt å kunne komme innom av og til og prate litt om ståa, om det som har vært og det som skulle skje litt fremover, så det har vært veldig positivt. Men nå sitter vi jo her på tampen av sesongen og holder på seg ute regnet der, i hvert fall slokk, ikke så gale her nede som jeg bor, men hvis jeg nå ser litt kort tilbake, altså sikre plassen to runder før serieslutt og liksom hadde det i boks og så kan det slippe seg litt løs på slutten av sesongen, altså var det veldig greit å få dette i boks før og slippe at, og tenke at den siste kampen mot Strømmen skulle bli avgjørt? Ja, det er alltid kjekt å få ting i orden før siste kamp, så selv om vi hadde jo en god følelse at vi kom til å klare det ganske greit, når vi hadde 31 poeng, så følte vi jo vel at kanskje det også kom til å holde, og nå fikk vi jo den seieren mot Jerv som gjorde at vi fikk 34 og sikret plassen to runder for slutt, så veldig fornøyd med det, så det er klart nå går vi for en seier i siste også, så vi havner på 40 når vi gir oss. Det hadde vært veldig bra. Even, du har jo vært med i mange år nå, men altså, kan du si litt tilbake, hvis vi trekker oss tilbake fra starten til sesongen, altså i vinter, oppkjøring og alt det der, dere går inn med en tropp som er relativt lik den som relativt greit suste gjennom PostNord i fjor, og et par nye inn, det er vel Meinert som har vært mest på banen av de som kom inn, men kan du si litt om tankene før sesongen kontra sånn det endte opp, altså hvilke målsetninger hadde dere når dere begynte, og er du fornøyd med sånn det har utviklet seg, eller er det noe som du vil sette fingeren på som du har lært gjennom sesongen? Det som Jan Halvor sier, så er vi veldig fornøyd med at vi når målsetningen vår om å holde plassen to runder før slutt, og nå har vi klart målsetningen til laget to år på rad, og det er ikke verst i Bryne fotballklubb, det tror jeg nesten aldri har skjedd før, at vi når en målsetning to år på rad. Og det er jo veldig gledeligt. Som du sier, så hadde vi samme stammen, så å si samme stallen som rykte opp i 2020, og det var jo bevisst det. Det var en gjeng som hadde tro på, en gjeng som dro i samme retning. En gjeng som hadde også god tro på å skulle utvikle seg i løpet av oppkjøringen og i løpet av sesongen, og det har de gjort. Så det har vært et veldig godt samhold i denne gruppen her, så har gjort en veldig god prestasjon og to år på rad. Så det var helt bevisst det at vi skulle ta med oss den gode følelsen fra 2020, den gode selvtilliten som var i lag og bygge videre på det, og det synes vi at vi er klart. Men når det gjelder dette med å få utviklet deg, så var det, for jeg har sagt det i den hele sesongen, at det er liksom PostNord-spillere, og hvor viktig har det vært, eller hva er suksesskriteriene for at dessen har tatt det steget, Jan Halvor? Nei, det er som Even var inne på, det er en veldig sammensveiset gjeng som vi har fått bygget opp et veldig sterkt kollektiv gjennom fjoråret, eller begynte allerede det første året, men etter en del opprydding så fikk vi satt sammen en veldig fin gjeng i fjor som gjennom treningshverdagen ville utvikle seg og hadde ambisjoner også, og alle ønsket å spille for Bryne, så det var en gjeng som har nå, hvis du ser de to siste årene, ja, nesten ikke hatt veldig mange dårlige treninger, for å si det sånn, som har stått på 100% hele tiden, og det har vist også kampene både i fjor og i år, at det kollektivet som har vært så sterkt, det har vært utrolig bra.
Bare skyte inn der, Even, spørsmål til deg. Når du ser, vi ser på kampene, så det jo ingen som har vært, går det an å si, drita dårlig av spilleren. De har levert jevnt nivå hele sesongen. Det ganske ekstraordinært. Ja, det det jo. Det på grunn av vi har vært gode på det grunnleggende, så alltid må ligge i bånd med duellkraft og løpskraft, alltid 100%. Og stor innsats vil jo vinne vilje, så det jo aldri en kamp vi kan ta spillerne på innsats og vilje. Det var noen kamper gjennom prestasjonen ikke vært helt på topp, men det naturligt da i løpet av en lang sesong. Men som du sier, så det prestert så å si stabilt. Vi hadde jo en periode der vi ikke vant så mye, men prestasjonene var bra. Det var bare stong ut, og siste treende avslutningen som ikke var helt på topp i den perioden, ellers har det vært stabilt gode prestasjoner. Ja, apropos stong ut, Jan Halvor, dere begynte jo forrykende i det som kalles normalt vårsesongen, som det var vel sommer før den kom skikkelig i gang, men så kommer dere opp på 18 poeng relativt enkelt, altså relativt greit og kjapt, og så var det den herrende forretterende heimekampen mot Sandnesulf, der holdt på å si dere traff alt som var treverk, og keeperen hadde 8 armer, og ballen ville ikke mål, og dere gikk på en sur 1-0 mot Sandnesulf, og så stoppte dere på en måte opp der en periode. Dere kom, det var vanskelig å komme tilbake igjen i rytmen, altså, hva var det som skjedde akkurat i den der perioden der det duppet litt imot? Var det noe spesielt som kan peke på nå i ettertid? Nei, jeg tror ikke det. Altså, det som var viktig for oss å ha fokus på, når ikke vi vant, vi tappte mye kamper med ett mål, så var at prestasjonene var, som Even sa i sted, var veldig gode. Sånn at bondnivået vårt, altså, det var ikke så dårlig, så at vi visste at før eller siden så ville det snu, da, men det butta jo litt imot. Men samtidig så var prestasjonene så bra at vi visste før eller siden at det kom til å det å snu. Og så er det en annen ting, at når vi begynte så bra, 18 poeng som vi tok så kjapt, så ble også motstanderen en del mer oppmerksomme på oss, og tok oss kanskje litt mer alvorlig enn til å begynne med i sesongen som nyopprykket lag. Så etter hvert så begynte motstanderen å faktisk ta mye mer hensyn til oss. Jeg tror det også var litt av grunnen, men var tilfeldigheter også at vi gikk 8-9 kamper uten seier der, fordi ja, mange av kampene kunne og burde vi ha vunnet. Jeg har lyst til å gå mest sagt de 3 årene tilbake igjen, når Jan Halvor, du kom inn i gruppa, og du skal samarbeide med Even, så du sikkert visste om, men ikke kjente. Hvordan er mekanismen når du på en måte går inn i en gruppe? Du overtar jo en gruppe, du ser jo ganske tidlig at her må vi gjøre et eller annet, men hvordan er det hvilken mekanisme setter du i sving? Nei, det handler jo litt om, du tar jo over en tropp da, og den troppen som var, så var det, kan du si, en del ting vi ikke kunne gjøre første året, og derfor så var jo også målsetningen som ble sagt i januar, at vi kom antageligvis ikke til å kjempe om noe opprykk første året. Og det sa vi jo andre året at vi kom til å gjøre, og så er det små marginer om du klarer å rykke opp eller ikke selvfølgelig, men det klarte vi jo bra. Og så var målsetningen at vi skulle berge da første året nå. Så alle de tingene som vi sa gikk jo i oppfyllelse, så det er jo kjempebra. Men kan du si, det som er viktig er jo dette her med et tankesett, at man tenker likt, sånn at når jeg kom ned hit, så merket jeg fort at Even var på den samme bølgelengde i forhold til tankesett og hvordan vi skal spille. Og det er viktig, og så er jo det å formidle det ut til spillergruppa. Noe lå jo der bra fra før, og så var det selvfølgelig med så mye bytter første året. Vi var vel 8-9 mann som ble bytta ut. Og det som var litt negativt første året, at vi hadde for mange som var for mye skala hele tiden. Altså, det var ikke noe kontinuitet i spillestallen i forhold til at vi måtte ofte skifte mye på laget på grunn av skader og småskavanker. Så det vi fikk bygd opp det andre året, så var det både at alle tålte treningene, og vi har hatt de 2 siste årene veldig lite skader, hvis du ser bort fra sånne vanlige kampskader da.
Even jeg har lyst til å spørre deg litt i samme gata. Altså, du har jo vært i Bryne i mange år i ulike oppgaver, fra spiller til trener av ungdomsavdelingen og opp til anlagsassistent og caretaker, som det heter på fint. Men for deg, når Jan Halvor kom inn, så jo han den første treneren som du har jobbet i lag med, som har mange års erfaring på høyt nivå, både i utland og innland, som spiller og som trener. Altså, hva var forskjellen på Jan Halvor sin måte å jobbe på og de andre du har jobbet under? Ja, som du sier, jeg kommer med mye erfaring, og det har vært viktig. Jeg har opplevd mye, både ting som har gått bra, og gjerne noe som ikke har gått like bra, men helst har det gått bra, og tok med seg det. Og så har det vært veldig klart og tydelig, og det tror jeg har vært viktig for spillergruppa, og med måten vi skal spille på, at det har vært klart og tydelig. Og da har vi, ja, som første år, om det var mye på grunn av midten, ikke hadde de rollespillene som passet helt inn, og så har vi fått satt laget mer og mer etter hvert, så da sitter den 4-3-3-en veldig bra. Så der har det vært klart og tydelig. Og så har jeg jo lært mye av Jan Halvor på flere områder. Det er at takle medgang, og ikke ta av da, men ha fokus på det vi skal ha fokus på, og ikke grave oss ned i de periodene det har gått litt dårlig, og jobbe på å ha tro på det vi holder på med, for å komme sterkt tilbake igjen. Så det har jeg lært mye av. Så har jeg vært flink av å trykke på de rette knappene, både inn mot grupper og inn mot enkeltspillere, for å få det beste ut av lag og enkeltspillere. Så det har vært veldig fin og lærerig periode det her da. Vi vet jo også det at når du even var det første året, så klart å komme Jan Halvor inn med pondus og med den meritlis, og for å bruke, sånn som det sier på studiene, stamtavler. men det er klart, det var nok ikke bare enkelt, eller jeg vil tro at det var nok ikke bare enkelt for deg heller å få en, altså hvordan var det? Var det litt sånn tøft i det første året? For jeg føler jo at dere har på en måte vokst litt mer i sammen. Ja, det har vi jo, men det har vi alt, at ting tar gjerne litt tid for å få det beste ut av hverandre og få satt relasjonene skikkelig. Og det var litt det første året der at Jan Halvor måtte bli kjent med meg, bli kjent med klubben, jeg måtte bli kjent med han, og etter hvert så har vi funnet hverandre veldig godt og utfølger hverandre på en god måte. Så det er jo med alt det, at når vi skal få et godt samspill, så er det ikke gjort over natt og det. Hva er dine tanker rundt dette, Jan Halvor? Nei, det er jo, man skal jo bli kjent med hverandre, men jeg følte at jeg ble fort trygg da. Jeg har jo hatt masse hjelpetrenere opp igjennom, men det er vel, må jeg si at, det er ikke fordi at jeg sitter her nå, men at det samarbeidet med Even har jo vært det beste jeg har hatt med en assistent, hvor det har gått fortest med å komme inn i tankesettet, sånn at det første året så skulle vi bli litt kjent med hverandre, men etter hvert så følte jeg at jeg kunne lene meg litt tilbake, fordi jeg visste at ting ble tatt godt hånd om i forhold til øvelser, både passningsøvelser, possession, tankegang, samtale med spillere, fordi det er også en sånn ting når du er hovedtrener, at det er viktig at assistenten, kan du si, gir ut de rette tinga til spillerne når ikke hovedtreneren gjør det, sånn at det er samkjørt på en måte da, hvis du skjønner hva jeg mener, at ikke det blir glipper i forhold til hva jeg sier og hva en assistent sier, og det har jeg følt at det har funket 100%, 110% faktisk hele tiden. Så og så er det dette her med suksess, så gjelder jo det alle, kan du si, som er involvert, og så må man da spille hverandre gode. Så Even er jo ekstremt god på masse ting, og så er jeg god på noen ting, sånn at det som er viktig er at man utfyller hverandre og får det beste ut av hver enkelt da. Både vi trener og også spillergruppa, at man får det beste ut av hver enkelt på det de er gode på. Det er viktig. Halvor, du har jo mange års erfaring som har vært inne på, og vi som begynner å få litt grå hår, vi vet jo hvordan det er når du skal jobbe i laget med noen som er yngre og ikke har vært ute en vinterdag før, men hvordan er det for en trener som har kommet så langt som du har, og på en måte lære av de yngre? Er det også vanskelig? Det er noe du må jobbe med litt selv, eller føler du det har gått greit, det også, å ta inn nye impulser fra de yngre? Nei. Det, altså, i fotballlivet så er det sånn at du blir aldri utlært, og det er veldig viktig om du er 60 år eller om du er 30 år, så er det viktig at man må ta til seg læring og kompetanse, og så er det alltid
noen små ting her og der som man tenker, ja, det var jækla smert, og det var det, og det er viktig, og det føler jeg har vært flink til I alle år, helt siden jeg var ganske ung trener, men til en dag I dag, at jeg hele tiden åpen for å lære noe nytt, eller om det ting jeg kan ta med meg videre på ferden. Even, jeg har lyst til å spørre deg litt om det samme, altså de tre årene, altså siste året du har vært I dutten, og spesielt de to årene har gått veldig bra, altså I fjor og I årets sesong, men hva har du lært de siste tre årene sånn konkret, altså om deg selv og om grupper, du har nevnt noen få ting, men det noen felt du føler du har utviklet mer de siste årene kontra det du hadde når du var I lag med Ole for eksempel? Du lærer jo hele veien når du holder på med dette her. For meg det jo vært lærerik nå og fått en hele sesong I Obos-ligaen for eksempel. Jeg hadde kun et halvt år der I 2016. Så det har vært lærerikt og givende å komme opp et nivå og kjenne litt på det. Og så har jeg jo fått bra med tillit og ansvar av en halvår. Og det jo en styrke som hovedtrener å gi ansvar til deg rundt seg for å få det beste ut av teamet. Så det har jeg jo vokst på. Og spesielt analysedelen har jeg hatt en del ansvar. Både på eget lag og motstanderlag, og da må du jo tenke fag og tenke hvordan skal vi slå dette motstanderlaget, hva styrke har de som vi må passe på, og hva svagheter har de som vi skal utnytte. Så den fotballklokskapen vil jeg tro jeg utvikler I løpet av året. Og så det det å takle den medgangen og denne, og så takle den motgangen. Det har også vært greit å være gjennom for min del. Men sånn, Jan Halvor, I dagens fotball kontra det som var når du var ung og lovende som egen spiller, dette med analyse forbereder seg mot motstanderne, det forandret seg? Ja, det har forandret seg. Nå det jo også verktøy som gjør at det enklere enn det var for en del år siden. Selv om vi ikke bruker, altså vi bruker jo ikke dag og natt på motstanderen, men vi Even jo flink til å plukke ut, og vi ganske samkjørt, så vi vet begge hva vi ønsker å se litt av motstanderen, hva som hva de gode på og svake på, noen enkelte ting, og det synes jeg funket veldig bra. Men så har vi da mest fokus på oss selv, da, hva vi skal gjøre, det tror jeg alltid viktig, at du mest fokus på seg selv, og så må man ta det lille på motstanderen som veldig viktig, og det sånn som mot Ranheim nå, blant annet, Even plukket ut en del klipp I forhold til hva de svake på, hvordan vi kan utnytte det, og det klaffet jo I kampen. Det liksom litt småting, og der jo Even veldig flink, så det jo ikke helt mitt felt, det jeg kan alltid se og analysere litt, men jeg kanskje litt mer utålmodig enn Even å sitte og kikke på disse her kampene hele tiden. Men om jeg bare spør deg med tanke på det, også når du Even går og gjør noe sånne ting, hvor viktig det at spillerne får bekreftet, liksom, å Søren, det stemmer jo det som han sier. Ja, det er jo viktig det, at de ser at vi finner noen ting som vi kan utnytte ikke motstanderlaget. Sånn, Ranheim, så det ikke hemmelig at vi ønsker å komme inn litt bak de, at det litt temposvake og litt rufsitt I posisjonering og I bakre fire, at vi ønsker å straffe de der, og at det var rom på siden som vi kunne utnytte, og det klarte vi utnytte på en god måte I den kampen der. Så det sånne små ting hele veien, om bekken ligger litt for høyt eller litt for bredt, og så kan vi utnytte det rommet der. Så det jo alltid kjekt for oss trenere også, hvis vi klarer å se noen analytiske ting på motstanderlaget som vi klarer å utnytte. Men det Jan Halvor sier, som alltid har mest fokus på oss selv, men da det jo også å forsterke de gode sidene hos oss, at vi ser her, gutter, her kan vi utnytte gode kontringer til oss hvis vi aggressive og kompakte og vinner ball, og så det mulighet til å kontre her. Her det mulig å slå inn bak bekken som får satt opp de raske kantene våre, for eksempel. Men Even, tilbake, du har jo sett de fleste motstanderne par-tre ganger og kanskje mer, og du slipper å sitte med noen trege VHS-kassetter som sikkert er halvål å vende med, men det jeg tenker på, det de lager du har sett I år og analysert, du har jo Hamkam som har på en måte hatt en kjempesong, Ålesund som var tippet der oppe fra starten, kunne fort blitt en seier til Bryne I aller første kamp mot deg, Når du har sett de laget som ligger I toppen, du overrasket at de som I toppen, og du også overrasket at Obos så forferdelig jevnt som det? Altså, der skiller jo, holdt på å si, 5-6 poeng fra kvalik til kvalik. Ikke overrasket, men gjerne I forkant har sagt at Hamkam skulle være så suverene som de har vært, så de har vært overrasket. Men når du har sett I en del I år, så har de vært
solide defensivt, og så det jo vel HamKam seg ganske lågt nede på lista, og der med av over antall passninger. Så det viser det at du trenger ikke ha ballen 70% av tiden for å skape mye sjanser og score mål. Så HamKam er vår ganske like så, synes jeg, i spillestilen, at vi ønsker at det går fort frem når det mulig å straffe motstanderlaget når de i ubalanse. Og så er det å si, det har vært tett og jevnt, og det jo det vi har merket, kanskje det i perioden når vi tapte en del kamp med ett mål, og da var det en enkel spiller i etter motstanderlaget som gjorde vi tapte. For vi snakket om det med Egan Halvor, at vi har jo sluppet inn en del sånne årets målskåringer motstanderlaget. Nikolai Solberg med et brassespark, Mats Lillebo med et skikkelig langskudd mot Stjørdals, eller for Stjørdalsblink. Ismail på Fredrikstad, så kørler han i lengste. Adams på Sogndal, så kørler han fra distanse. Så med at sånne mål imot, så er det vanskelig å forsvare seg mot. Og det er jo på grunn av gode enkelspillere som motstanderlaget, så vipper de jevne kampene den ene veien. Men på eget lag, da, er det noen du har sett, så du har liksom angret på at dere skulle gjort noe mer tidligere? En gang til, Asger. På eget lag, på Bryne, er det noen ting du har sett nå mot slutten av sesongen du tenker, åh, det skulle jeg komme på før, det kunne vi gjort noe som kanskje hadde ført til 3-4 poeng tidligere? Nei, det er det egentlig ikke. Vi var ganske bevisste hele på veien på hva som er våre styrker og prøvd å utnytte dem best mulig. Og det har vi vært gode på i år også, som vi var gode på i fjor. Med kontringsspillet var bra, vi var gode etter med mysteballen, gjenvinning og omstilling og var nok så solide defensivt, og så har vi også klart å skape en del offensivt, så det er det ikke. Så er jo spillere, altså, det utvikler seg i løpet av sesongen også, og vi har jo utviklet spill også etter hvert, og det er sånn som kommer naturlig det, etter hvert. Du var inne på det, Jan Halvor, at den første sesongen så var det spillere som var litt for mye på fysioterapibenken enn ute på banen, og der har dere, eller gjorde dere noen konkrete grep der innad i laget med å styrke det medisinske, for eksempel? Nei, ikke styrke det, men det var mer også at den spillegruppa vi har hatt nå de to siste årene, er, kan du si, en spillegruppe som ja, har også en alder som er, kan du si, lavere. Det er klart at første året så hadde vi en del spillere som holdt på lenge og pina kroppen lenge og tålte ikke så mye, kanskje, men den spillergruppa vi har hatt de to siste årene er, ja, har tålt å trene hardt hele tiden og med intensitet hele tiden, og så tror jeg vi har vært ganske flinke til å, kan du si, styre intensitetsnivå gjennom uka, som vi hele tiden har hatt toppene, men så har vi hatt den rolige dagen innimellom, som gjør at vi har klart å balansere mengden, sånn at vi har unngått mye skader. Vi skal ikke dvele alt om denne sesongen, men det går litt på det med tanke på, du har jo 22 mann, alle er individualister. Jeg kan spørre deg, Even, hva er det som er styrkene til Jan Halvor når det gjelder coaching, sånn mann til mann? Det er jo, spilleren har jo ulike behov. Noen trenger gjerne et ekstra klapp og tro på skulderen, og trenger høre de gode, positive ordene, mens andre trenger gjerne å få litt grann klar og tydelig beskjed, og det å kjenne spilleren og sånn, og vite hvem som trenger hva for å få det beste ut av hver enkelt, det er vår gode. Og så er det jo også viktigheten, og det er jo Jan Halvor påpekt meg en gang, viktigheten av at alle bidrar med et lag med stor L her, at ikke bare de 11 til hver tid som spiller seg er viktige, men at alle kan bidra på hver sin måte, om du er på banen eller på benken, og så må alle være klar når de kommer inn og først får muligheten. Og det har jo vist nå i, spesielt i to siste år, at den bredden har vært bra. Jeg har hatt spillere ute, så har det kommet inn nye folk og prestert godt. Så det er jo godt å se det samholdet det som har vært, at spillerne unner hverandre godt, unner hverandre suksess, og det er jo, ja, selvfølgelig spilleren sin fortjeneste, men så har Jan Halvor og resten av teamet jobbet godt da for å få det gode samholdet der. Hva tenker du, Jan Halvor, Even sine styrker? Nå tenker jeg mann til mann. Nei, altså, veldig flink til å følge opp enkeltspillere, både med, han er jo veldig opptatt av dette med analyse, og er veldig flink på det, og så kan du si han tar, jobber mye ekstra når spillere spør.
Han sier aldri nei, så noen vi har litt video alene, eller om det i grupper, så har han alltid stilt opp, og så han jo veldig god på det. Så, samtidig som at jeg liksom også kunnet lene meg litt tilbake på treningene, som også veldig behagelig når du hovedtrener, så at du kan stå og kikke mye, og du vet at øvelsen og treningen blir tatt hånd om av assistenten på en ordentlig måte i forhold til å sette krav og være etterspillende, som jeg veldig opptatt at man må være hele tiden. Så der har han vært veldig flink, så jeg har liksom kunnet lene meg litt tilbake og stå og tenke og se uten at jeg trengte å bekymre meg for at han etterspillende og passer på at alle er på 100%. Jeg ser jo du en gammel fotballspiller, for du spenner litt i mikrofonen der, Jan Halvor, det må du prøve å unngå. Men med tanke på Waldorf-salat, liker du det? Waldorf? Ja. Ja, det er jo det beste man kan ha til kalkun. Nei, for Tønes, han skulle jeg helse så mye til fra begge to. Det en lokal visesanger, og nå skal vi rett og slett få høre en sang om han. Bare bli sittende, dere, så skal dere få høre en fin sang av Tønes. Jeg ble invitert i noe de kaller for spleiselag. Først sa jeg de kunne kjøsse seg bak. Jeg kom ikke på tale. Skal jeg just begynne å ta med mat selv, og skal jeg besøke andre? Jeg ble invitert i noe de kaller for spleiselag. Det sånn de gjør det, de som ikke gidder lage mat. Mommi mente det kunne ikke skade. Hun kunne hjelpe. Jeg ble invitert i sånn spleiselag. Mommi lagde en svær skål med Waldorf-salat. Skikkelig god Waldorf-salat. Ikke sånn torr og malt for lite fløte og majones. Alt for mye valnøtter. Så du blir sittende og knopper. Det mange som ikke kan lage Waldorf-salat. Men så lager det likevel. Ja, mange som ikke kan lage Waldorf-salat, men så lager det likevel. Jeg ble invitert i noe de kaller for spleiselag. Vi er ikke vant med det i min familie. Vi er vant med at de skal opp når folk kommer. Ikke jeg da, men mor min. Jeg pleier ikke å ha folk. Nei. Det ikke låst opp når det ringer på heller. Det roper ut og sier det ikke passer. Passer ikke! Det så mye å gjøre, det så mye på tapeten, det så mye på kram. Kan ikke bare slippe alt det her i nevene og gå i spleiselag? Ja, jeg blir jo alene, men det mye som skal gjøres for det. Så viste det seg det at det ikke bare var et sånt spleiselag. Det var noe de kalte for bli kjent kveld. Det var ulovlig å sitte med noen du kjente fra før. Bli kjent i rau, jeg ikke interessert å bli kjent med flere. Jeg ble sittende med en fra Nazira. Han snakket hål i hovedet for alle rundt bordet. I tillegg ble jeg plassert med en Waldorf-salat noen andre hadde lagt. Jeg ble plassert med et Waldorf-salat noen andre hadde lagt. Kjente hva det vokste i munnen. Det er det jækligaste jeg har smakt. Spottet det ut i neven, da så jeg hva det var. Svære druer med steinei og gamle stangselleri. Det er mange som ikke kan lage Waldorf-salat, men så lager det likevel. Det er mange som ikke kan lage Waldorf-salat, men så lager det likevel. Jeg reiste meg opp
Og gikk hit til det bordet der mor med sin valdorfsalat sto. Så sa jeg det rett til dem. Den det jeg satt med! Jeg skal gi dere spleiselag og bli kjent vel. Takka meg til godt gammeldags besøk. Takka meg til å være stille rundt bordet. Det er mange som ikke kan lage valdorfsalat. Men så lager det likevel. Det er mange som ikke kan lage valdorfsalat. Men så lager det likevel. Tord Gudmestad on tour kommer på Brynepoddene. Ja, det var Tønes ifra Sokndal sin Valdorfsalat, og det en stor fan av Bryne. Han går på alle kampene, og vi må jo selvfølgelig, Asger, skrøyte av musikken hans. Tønes et geni. Geni eller ei, vi må videre, og hvis vi tenker litt videre for deg, Even, så blir det Haugesund. Ja. Det blir det. Fortell litt om hvordan prosessen var der, og litt om valget du tok. Hvor skal vi begynne hen? Jeg fikk en del spennende henvendelser, så det var jo kjekt det, å være interessante for klubba. Så jeg måtte gå noen runder med meg selv, finne ut hva jeg ville, hva jeg hadde lyst til. Jeg hadde lyst til å være i toppfotballen, det var viktig for meg. Hele veien sagt, jeg må ikke på død og liv være noen hovedtrener. Det viktigste er at jeg får en jobb i toppfotballen, der jeg får brukt meg selv på god måte, så jeg ikke så nøye med titel. Så det var et mål for meg, og da kom Haugesund på banen. Hadde noen andre tilbud også, jeg vurderte litt, men jeg fikk tidlig en god følelse på FKH, følte meg ønsket der, at jeg ville bruke mine kvaliteter på en god måte og jobbe i et godt team der. Så det, ja, FKH ville ha meg, og jeg hadde lyst til å gå der, så da gikk det egentlig ganske fort etter da jeg kom på banen. Men even for din egen del, nå har du jo vært i Bryne i en mannsalter snart, selv om du er enda ung. Altså det der med å reise ut og prøve seg en annen plass og teste ut litt nye miljøer og sånn. Eller noe du har tenkt på lenge, eller begynte du først å tenke på det nå i høst, når det var litt frem og tilbake angående trenerspørsmål? Jeg har ikke tenkt på det lenge, nei. Det er egentlig først nå. Jeg trives veldig godt i Bryne. Jeg samarbeider godt med de jeg jobbet i lag med, og jeg mente jeg har hatt mye å gi i Bryne og sitte potensial der, så jeg har lyst til å være med å jobbe videre med. Så det er absolutt ikke noe jeg jakter det å komme videre. Nå ble det litt naturlig at det kanskje var det neste for meg, å få noen nye utfordringer, få litt påfyll, nye impulser, og komme meg litt vekk. Så det tror jeg er sunt, er godt av, og er sunt for meg. Jan Halvor, du er jo vært litt motsatt. Du har vært litt en vandrende midtstopper og vandrende trener, og sitt mange klubber, mange miljøer, og du er jo en av de første Bryne-trenerne som virkelig sitter ut tid og slutter etter at kontrakten går ut. Det har mest ikke skjedd så lenge jeg kan huske, men hva tenker du om dette, å komme seg ut og få nye impulser og lære nye ting og oppleve andre miljøer? Nei, jeg tror det er veldig bra, og jeg tror valget til Even er helt helmaks for han med Haugesund, som er i Eliteserien. Det er en familiær, solid, god klubb med Jostein som er der som hovedtrener, og et miljø som jeg tror passer Even veldig bra til å utvikle seg videre i. Så veldig kjekt at han valgte den klubben, synes jeg. Hvis vi går litt på det med sånn toppfotballkultur, så Jan Halvor, du har snakket og var litt opptatt av. Når du kom til Bryne, så var du på Snor-lag, og hvis vi skal være litt sånn negative, er det noe du kunne tenkt deg var til stede i klubben? Nå snakker jeg ikke om alt det surre med fem dagledere som du har hatt når du har vært hovedtrener, men er det noe på en måte som du savner, så er det pillen også, det skulle Bryne hatt? Ja, det er litt vanskelig å si, fordi
hvis en klubb som Bryne da, som har vært i elitserien over lang tid tidligere, også dett man i, eller i andre divisjon, hvis man blir der for lenge, så blir det en del, kan du si, en del uvaner som blir vaner, altså i forhold til den profesjonaliteten som må bygges litt opp igjen, sånn skritt for skritt, og det, jeg føler jo det at vi bare på disse årene her nå har tatt noen steg i veldig riktig retning i forhold til den biten. Og så det alltid ting å gå på og ting man kan gjøre bedre, men det hele tiden både for det litt sånn som vi trenere som opptatt av å utvikle lag og sånn, så det også viktig for klubben å utvikle klubben så at det går litt hånd i hånd, så lenge man kommer opp i toppfotballen og ønsker seg videre, noe som sikkert målsettingen å prøve å rykke opp et takk til, kanskje allerede neste år, så det viktig at man går litt hånd i hånd, da, at man utvikler det samtidig eller i sammen, det er veldig viktig. Even, du var jo med i under nedrykket og fikk oppleve det, og det, du kan jo ikke huske at Bryne har spilt på nivå 3, men de årene som Bryne var da i PostNord, merket du at det skjedde noe sånn, det var en slags negativ spiral, at den mistet på en måte, ja, den mistet jo mange talent som forsvant mye tidligere enn det som var vanlig før og så videre, men var det noen ting som før opprykket som du merket at nå er vi på gal vei her? Det er vanskelig, jeg har ikke reflektert så mye om det når du står i det. Men vi rykte jo ned på hvert mulig tidspunkt, akkurat når omleggingen var der, at det gikk fra 6 vel til 2 avdelinger, eller 4 til 2, husker jeg ikke, men i hvert fall 2 avdelinger, så det ble jo enda høyere nivå, vanskeligere å rykke opp, og det var nok mange som forventet det at vi skulle gå rett opp igjen, og det var jo ikke så lett det når vi mistet så mange spillere som vi gjorde, og trengte vi litt tid å bygge noe nytt, og det har vi gjort gradvis nå, for det var jo gode spillere som kom inn etter nedrykket, så har hun vært viktige i opprykket og det å holde plassen. Igor kom inn før 2018, vel, Bjarne kom inn, Rogvi kom inn, Paul Aamodt kom tilbake igjen, Robert har vært hele veien. Så det er våre spillere som har vært med på hele denne veien fra ja, et nedrykk da, også til å komme tilbake igjen. Men det er jo ikke tvil om hvor viktig det var at vi fikk det opprykket der, for mange år i andre divisjon, da blir det ikke lettere å komme tilbake igjen, og det er heller ikke bra for økonomien. Så det var veldig viktig for klubben å komme tilbake igjen, og selvfølgelig at vi holdt plassen i år, og da er det strålende utgangspunkt og mye å bygge videre på. Jan Halvor, du som har noen år i game, altså, hvor fort går det at en klubb i Hermetegn blir vant med å være på et sånn postnordnivå? Altså, en vet jo det selv at hvis en spiller mot folk som angitt bedre enn seg selv, så hever en seg alltid og prøver å yte maks, men hvis en spiller om folk som på sana nivå eller dårlige, så vil en etterpå tid senke seg ned på det nivået derene. Det er vel sånn i alle spill, men er det noe der som gjør at det er en slags sånn, hvor tid begynner varslampene å blinke når han har vært i en divisjon nede? Altså, jeg husker jo det fra Brynrykt ned til Opos i sin tid, så gikk det jo noen år der de var på kvalikplass nesten hver sesong, og så plutselig var de nede på 20., 8., 9., og så videre. Ja, nei, det er, vi var jo inne på det i sted, hvis man er for lenge på det nivået og har ønsker om å komme høyere opp, altså noen lag er jo på et nivå de er fornøyd med, mens Bryne er en klubb som selvfølgelig skal være med i toppfotballen, det vil si de to øverste divisjonene, sånn at det er klart, blir man for lenge i den divisjonen som man da blir på tredje nivå, så blir det bare vanskeligere å kunne klare å komme opp, og samtidig så blir det også dette her med talentutvikling også vanskeligere, fordi da går de enten Sandnes Ulf da, som har vært i Obos eller til Viking, mens nå, når man har kommet opp på samme nivå som Sandnes Ulf, så vil det bli enklere for Bryne igjen å få disse her beste lokale spillerne til å komme til seg igjen, så det er mange, mange fordeler, men samtidig så er det, som vi var inne på, at man må ikke være for lenge på et for lavt nivå, fordi da blir det bare vanskeligere å komme seg opp igjen. Even, når du gikk det, eller det gikk det, når du ble bestemt deg for FK Haugesund, hvis det er liksom en ting du skal si, du følte at nå går jeg et steg opp, nå er det Eliteserien, selvfølgelig anlegg alt dette, men hvis du tenker på det medmenneskelige og de mjuke verdiene, den kulturen, hva var det som trigget deg mest?
Med Haugesund, tenker du da? Ja. Det var litt siden Halvor sa med den folkelike klubben. Jeg kjente meg litt igjen og følte litt sånn som Bryne, med den jordnærhet og hardt arbeid som ligger i bånd. FKH har jo selvfølgelig mye mer ressurser og dette her, men det ikke flust med penger der heller, så det må være gode på det som litt gratis da, litt billig til å være gode på det. Så det trikte meg veldig med å komme der, og av at de ønsket meg så sterkt og hadde tro på meg på at jeg kunne gjøre en god jobb der. Og så er det jo også, selvfølgelig sportslig er jo viktig, må jeg nevne det, med en spennende spillergruppe, en unge spillergruppe der det er mye potensial, der jeg skal komme inn og prøve å bidra til å utvikle enkeltspillere og lag. Men litt til deg, Halvor, med tanke på prosessene, vi har snakket om Bryne sin prosess både med deg og med spillerne og med Even. Er det noe som er sånn i fotball-Norge nå, eller er det vært litt ekstraordinært i Bryne, synes du, på grunn av situasjonen med ikke dagleder og ikke regne av det andre? Ja, tenker du prosessen i forhold til spille kontrakter og fortsettelse neste år? Ja, nei, det er jo, det har jo ikke vært lett, som sagt, så i og med at det har vært fem daglige ledere på de årene jeg har vært her, så, og mye utskiftninger på det området, så har det jo selvfølgelig ligget og flyttet litt, men det får vi håpe blir mye bedre neste år. Men jeg har lyst til å spørre deg litt tilbake til Haugesund. Altså, Rogaland er jo som sent et fylke som er delt på midten med Boknafjorden, og det med nordfylke kontra sørfylke, det er jo ikke avleides langt lenger å reise til Haugesund, men altså, føler du som fotballmann at det er liksom et lite gap til at man har litt blindsone for det som skjer på nordsiden av Boknafjorden med som bor på sørsiden? Det synes jeg var et litt vanskelig spørsmål nå å svare på, for nå kjenner jeg ikke så godt til det som skjer på andre siden av fjorden enda. Selvfølgelig kjenner jeg godt til FKH, men ikke så mye mer enn det, men det er jo imponerende det FKH har fått til med at de var så stabile og drevet så godt i så mange år. Nå var det vel 2010 de rykte opp, eller 2009 de rykte opp til Eliteserien i våre der, si det. Så det er jo imponerende. Så det er helt sikkert noe å lære av det som skjer over fjorden der, uten at jeg har så mye grunnlag til å gå i dybden på det spørsmålet akkurat nå. For heller spør igjen om et halvt år eller et år. Jo, nei, men det jeg mente, det var sånn generelt, altså når dere ser etter talent og sånn, altså generelt i sørfylket så har du inntrykk at en ser kanskje ned mot Lyngdal og opp til og med Randaberg, men å øve fjorden så det grevler mye lenger enn for eksempel til Sørlandet, hvis du forstår ikke meg. Ja, det er jeg med på, absolutt, men vi har jo sitt litt på noen verdspillere for eksempel, som vi har vurdert. Jeg var så en verdkamp i sommer for noen interessante spillere. Så hentet vi Tobias Guddal fra den siden av fjorden, det må vi jo ikke glemme. Så han er fra Sveio, vel opprinnelig, og spilte i Djerv, som hentet han ifra, som er jo fulgt med litt der også. Og så er det jo et stort område, og det er vel litt fordel FKH også, at de har et stort område der de er den store klubben. Her i vårt område så har vi jo Viking og Sandnes Bryne, så er ganske tett. Men even når du er inne på det, føler du at det har blitt en endring i på en måte rangering av klubber? Altså når jeg var ungdom, så Sandnes Ulf var jo, spilte jo på mitt nivå og var en breddeklubb, men har de på en måte toget mye? Du ser Eigersund satse, har du merket at det har vært litt endringer der? Jeg merker det jo litt, det gjør vi jo. Nå har jo Sandnes vært gode en del år nå, og var i Eliteserien i våre Obos-ligene våre stabilt bra over flere år. Så har vi jo merket at Eike også kom på banen med å hente gode spillere og konkurrere i det samme markedet, i hvert fall i noen år da, men ikke nødvendigvis nå når vi har kommet opp i Obos-ligene. Så der merker vi jo talent også. Det er noen som går inn til Viking og går til Sandnes, og før i tid og gjerne heller gikk til Bryne. Når jeg var junior i Bryne selv og var på Jetcup i Hamar, så hadde jeg med hospitanter fra Sandnes Ulf for eksempel. Så det skjer jo ikke lenger nå. Men ja, Halvor, jeg har lyst til å spørre deg litt. Altså, du har jo brukt stammen i elveren utenom de som har vært ute med noen skader, men altså, det er relativt de samme personelle som har startet kampene i løpet av de to siste sesongene, når jeg har fulgt med tett igjen. Men
Hvem de som står og banker på døra og sitter litt på benken, har du, ser du noen utvikling der? Er det noen vi kan se frem til å komme til å ta steg og ganske straks, tror du? Ja, vi var jo inne på det i stad. Jeg er veldig opptatt at det ikke er 11 mann, men skal vi lykkes så må det være med alle. Og da mener jeg alle i stallen, alle i trenerapparat, medisinsk støtteapparat. Alt er avhengig av at man drar i samme retning og pusher hverandre hele tiden for å lykkes. Og så er det sånn at vi har hatt lite skader, og så har vi gjort det bra, altså i fjor og i år, og da har det blitt at vi har spilt mye med det samme laget, men samtidig så har vi jo sett de kampene hvor de som ikke har spilt så mange plutselig kommer inn og spiller, og så gjør de det veldig bra. Og det også er en form for utvikling, det er også lære seg til at et lag består av 11 mann, og da må man også i forhold til den utviklingen lære seg til at av og til så må man sitte noen kampe på benken, og da er det liksom en ting som nytter, og det er bare å jobbe enda hardere for å komme inn på laget. Sånn at, og der har vi fått, der har vi vært, jeg synes jeg spillergruppa har vært helt fantastisk. Når jeg ga beskjed om at jeg skulle slutte, så kom det en spiller til meg på kontoret som ikke har spilt så mye, og syntes det var veldig leit at jeg ikke skulle fortsette, og det tyder på at vi har gjort noe riktig alle sammen, at vi er en sammensveiset gruppe som virkelig har jobbet hardt for å lykkes i sammen, og det er ikke det at noen har mer ære for det enn andre, men det er det kollektive som har vært ekstremt godt. Men et oppfølgingsspørsmål der, altså det at det ikke var en rekruttliga i fjor for eksempel, og i år kom det i gang først i sent i august, har du merket noen forskjell etter det to laget begynte å spille igjen? Ja, altså vi hadde jo en periode hvor de yngste da fikk veldig lite kamptrening. Nå hadde vi jo i vinter veldig mange internkamper heldigvis, på grunn av at vi kom sent i gang med treningskampene, sånn at, men det er klart, når ikke de hadde seriekamper på andre laget, så ble de lidende. Sånn sett er det veldig bra nå at de får spilt fjerdedivisjonskamper og får spilt 90 minutter. Kamper, det er veldig viktig. Over til deg, Even, det er klart, ja, nå skal jeg ikke si alle spillere, men de fleste spillere, Jan Halvor, pekte på deg når ny hovedtrener skulle ansettes i Bryne. Det ble ikke sånn, du valgte FK Haugesund, men sånn er det, skal vi, jeg vil ikke bruke ordet bitter, for det blir litt som, men jeg har ikke noe bedre, men hvordan var den prosessen for deg? Var det vanskelig, eller tenkte du, nei, ok, vi har ikke brent noen bruer, og jeg går til Haugesund og med gode venner, eller var det et slag i trynet? Jeg hadde jo håpet å få jobben, det sa jeg jo. Jeg var inne i jobbintervju og presenterte mine tanker og planer, og hvordan jeg og de jeg ville ha med meg skulle jobbe for å utvikle dette herene. Så det hadde jeg lyst til, og det var jo mye på grunn av at jeg måtte gå en runde med meg selv først og finne ut om jeg lyst til å gå inn for dette, og det hadde jeg en grundig god prosess med meg selv. Og så var det jo veldig godt å få den støtten fra spillerne at de ønsket deg, det var viktig, og at kompetente folk rundt meg mente også at jeg hadde det i meg til å bli hovedtrener, sånn som for eksempel Jan Halvor mente, så det ga den der siste lille pushen til at ja, dette har jeg virkelig lyst til. Og da blir det selvfølgelig litt skuffet når du ikke får muligheten, men den skuffelsen der, den rister jeg fort av meg igjen, og det har jo vist i arbeid etterkant at vi har stått skikkelig på for at Bryne fotballklubb skal gjøre det godt og vinne fotballkampet. Så da måtte vi gå en ny rundt med meg selv etterpå og finne ut hva veien videre nå, og det ble FKH. Så jeg har ikke lyst til å gå så veldig inn i prosesser og sånne ting. Jeg har hatt en dialog med Bryne der, og vi har snakket i lag om dette herrene. Så nå går vi videre, og så håper jeg og tror at Bryne fotballklubb får gode år fremover, for det som jeg har sagt, jeg er Bryne gutt, og jeg heier på Bryne, og ønsker Bryne alt godt, og kommer til å heie på Bryne i året som kommer. Men bare si, hvor tid begynner de i FK Haugesund, og flytter du opp, eller hvordan det praktiske er rundt det? Nå går vi jo i ferie fra Bryne fotballklubb etter siste kamp, så da begynner naturlig nok tankene å gå litt inn på FKH i ferien. Jeg klarer ikke å ha helt ferie, så det blir litt tanker da. Og så begynner jeg jo formelt sett 1. januar neste år.
Så då börjar uppkörningen 17 januari och så må jag upp lite för att komma igång och planlägga. Flytta upp själv först men pendla lite hem till Bryne. Marie sambo och Selma dotter kommer lite upp och så kommer de upp fast från sommaren av plan som är flytta till Haugesund så det blir blir käckt när jag har bott på Bryne hela livet så jag är säkert gott av att prova en annan by också. Ja, lika ofta Haugesund men även sån rent personligt alltså är det liksom den tuffaste perioden du har haft akkurat den personen perioden runt tränarspörsmål alltså nu tänker jag inte på sån personliga ting men alltså i tränaryrket. Ja, det var det ju. Det var ju väldigt tungt med nedryck i 2016 och detta här men det var ju mye følelse, mye tanker den perioden der. Media var jo veldig på. Mange mente mye. Jeg fikk mye meldinger. Positive meldinger, og det synes jeg var veldig kjekt. Men samtidig så tapper du litt energi også når du skal svare alt av meldinger. Men det gjorde jeg jo, for jeg synes det var kjekt at mange støtte og kom med gode ord til meg. Så jeg kunne ikke si så mye til media. Det ble den der ingen kommentar. Så jeg måtte bare være en stille tilskuer til alt dette her som skjedde rundt. Så jeg synes det var greit at det ble landet etter hvert og roet seg. Det er vel en del av fotballtrenerlivet å lese om seg selv i media. Men nå kunne jeg ikke si så mye selv til alt som skjedde og særlig mente. Jan Halvor, du var jo også litt på gjerdet i hvert fall med tanke på neste år. Hvordan var din prosess oppe i dette? Nej, jag skulle vara här i 3 år. Tog jobben så skulle vi ju pröva att rycka upp till OBOS i löp av de 3 åren. Så det klarte vi ju fjol. Så att jag hade bestämt mig ganska för länge sedan att det skulle vara dit dessa 3 åren. Så att för mig var det så väldigt vanskligt. Nu har vi ju snackat med Even och han är klarlagt nästa stoppested och när du har sagt ut att nu blir detta min sista säsong i Bryne. Jag vet att det har varit en del bejlare, men är det något konkret där så du kan fortälla om? Jag har fått ett par konkreta tillbud, det har jag. Så det ena må jag svara på ganska kjapt. Och det som jag är lite lysten på för jag pensionerar mig, så följer jag har kanske någon år igen som tränare och då må det vara ett projekt som jag ser på som väldigt spännande ett projekt som ja uppbyggningsprojekt för si det ja ganska ärligt. Då måste vi ju pröva så fiska lite men då tänker du att du ska vara där över lång tid och bygga ett projekt snacka med då Norge eller utland eller nej Norge ja. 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 Du vet han det är inte så lätt att få något ut av han där. Ja, du vet, det er bare ett projekt i fotball-Norge som ingen klarer å løse, det er jo Brann. Ja, nei, det er ikke sånn type projekt jeg er ute etter. Men ja, Halvor, jeg har lyst til å spørre deg litt, altså, du har jo vært på Bryne i 3 år, du har som kjent hatt familien i Trondheim, og det var sikkert greit å få se deg etter du har blitt dassblød etter Ranheim-kampen og komme hjem til Værm og Stova, men hvordan har det vært for deg å leve avslitt med fruen? For det har du ikke gjort så mye i livet. Nei, jeg har ikke det, og det var vært litt tilfellig, for hun skulle egentlig flytte ned hit, men litt på grunn av ting hjemme, så måtte hun følge opp en del ting hjemme på hjemmebane, som var viktig. Så da ble det litt utsatt, og så begynte det å nærme seg kontrakt. Altså et halvt år igjen av kontrakten min, så var det ikke noe vits når jeg visste at jeg skulle være her i 3 år, så det har gått bra. Jeg har fått vært en del hjemme, og det har vært korona, og det har vært masse forskjellig, og hun har vært mye her, så det har gått bra det, men det skal bli godt å ikke legge seg alene og stå opp alene fremover, for å si det sånn. Men jeg ser du har jo et langt liv i fotballverden, og jeg tenker liksom det som topptrener, for du er jo topptrener, og er det en tid der en topptrener sier at nå gidder jeg ikke lenger, eller hva er det som holder liksom deg i gang, og du sier du skal rykke på et nytt prosjekt, det er jo ikke gitt det at du orker det, men du høres ut som du har given og gøtt, hva er det som driver deg? Nei, jeg vet ikke helt. Det er noe med energien, tror jeg, så lenge jeg føler jeg har energi med det jeg holder på med, og med de folk jeg jobber med, det er veldig viktig, at man gir hverandre energi hele tiden,
Og så det jo fotballlivet sånn at det går litt opp og litt ned. Nå har det jo gått stort sett bare opp her nede I Bryne. Sånn at det har vært veldig moro. Og samtidig så føler jeg liksom at jeg klarer å holde engasjementet oppe. Og når du blir bedre så du avhengig av at du har gode medarbeidere. Altså Even har jo, som vi var inne på tidligere, I forhold til at jeg kan stå og se mye på treninga, at han har hatt mye ansvar I forhold til å lede en del av treningene, som gjør også at man klarer å lade opp, og så har den energien, kan du si, opp imot kampdag og bruke det på helheten. Det veldig viktig. Så, men jeg føler liksom at jeg jo kanskje ikke helt sånn normal. Jeg har jo litt ADHD, jeg jo litt sånn høyt og lavt innimellom, men... Jeg håper jeg holder 3-4 år til. men nå har jo jeg vært rundt og så sitt dere I Jerv på Kristiansand og Åsane, og alle sier jo at du en sånn Mr. Nice Guy innen fotballverden, og du jo den eldste treneren I toppfotballen til å se han vekk fra Åge Hareid I Rosenborg, men han gir seg nå. Men den posisjonen du har opparbeidet deg, jeg skulle til å si, den fortjent? For på fotballbanen så var det jo ikke noe Mr. Nice Guy. Nei, men det var jo alltid, jeg var litt to forskjellige personer da, på banen utenfor. Så nei, jeg føler jeg den samme som jeg alltid har vært, heldigvis. Jeg verker mer eller mindre, så jeg egentlig bare meg selv. Ja, for det var litt sånn oppfølging til neste spørsmål. Du jo egentlig, jeg sa det litt sånn flåset, en enkel kar fra Telemark, for det klart du ikke ute I media og smeller og skjeller, så du gjerne kunne gjort med situasjonen som har vært på Jæren, mye tull og vas, men du har holdt inn I deg og bygd grupper tettere på grunn av det sikkert, men tror du tjener på det, eller alle Kåre Ingebrigtsen, som han skal vi prøve å få I tale I podden her, så skyter de fra hofta? Nei, jeg har vært I veldig mye klubber som spiller og trener, og jeg har egentlig et godt forhold til alle, og det lever jeg veldig godt med. Jeg ikke avhengig av... Ja, jeg kunne sikkert sagt mye enkelte plasser jeg har vært, men jeg har valgt å ikke gjøre det, fordi jeg tror du trener på det lengda. For I fotballlivet så treffer man alltid folk igjen, så ja. Jeg har ikke noe uoppgjort med noen egentlig, så det jeg fornøyd med. Ja, da, vi skal ha en løs avtale, Halvor, om at jeg skal skrive biografien din når du hiver en konkle for godt I toppfotball. Men Even, jeg har lyst til å spørre deg om en ting som har imponert meg litt, og det jo... håndteringen dere har gjort av stallen lite skader som du var inne på og den som var kjent for å være notorisk skader hele veien som har spilt de aller fleste kamperne utenom nå når det var en virkelig trøkk det jo Robert Undheim. Hvordan har dere håndtert han de to siste sesongene og fått han spilleklar så lenge? Ja, det jo veldig gledelig at han spilte så mye og var så frisk og rask som han var. Det var nok også en av grunnene til at vi ikke leverte helt som vi hadde håpet kanskje I 2017 og 2018 og 2019 om vi skadet, så det jo selvfølgelig også hjulpet på at han vært friske. Så det jo vært de gode treningsvegene, og siden Halvor har jeg vært inne på at jeg har fått bygd godt opp, trent fornuftig og godt, og så har Robert helt sikkert lært en del selv om sin egen kropp, tid han skal pushe han og tid han må holde igjen, og også gjerne på andre områder, så påvirker det fysiske. Ikke vet jeg om det kost eller søvn og sammen, men det mange ting som påvirker og kan være grunn til at du blir litt småskadet av og til. Men så sier jeg, det jo vært lite skade generelt, så da må jo vi og det medisinske ha gjort noe riktig med å bygge opp gode treningsveier og holde alle friske. Til slutt, fra min kant, Jan Halvor og Even, dere svarer begge to I rekkefølge, men det jeg lurer på, det jo litt, nå har dere vært der I 3 år I sammen, og sitt noen spillere kommer og går, og sitt noen som har blitt værende. Kan dere si litt kort om hvem som har tog de største stegene på disse to siste sesongene? Det litt vanskelig å gå på enkeltspillere, for jeg synes, altså vi har jo vært opptatt av utvikling av laget, men også den enkelte spillere, så jeg synes utviklingen har vært veldig bra hos de fleste faktisk, både lagmessig og enkeltvis. Nå rykket vi opp I fjor, og jeg synes samtlige har tatt et steg I riktig retning, også I en ny divisjon. Jeg synes utviklingen har bare gått en vei for de fleste, så veldig vanskelig å peke på en eller to eller tre spillere, synes jeg. Jeg litt mer opptatt av at jeg synes alle har hatt en god utvikling.
Det jeg enig I at mange som har hatt en fin utvikling, det det. Så jeg får vel trekke frem en da, det kan jeg gjøre. Jeg synes Andreas Dybevik, det må nevnes. Han kom ut oss 2017 på lån. Gjorde mye bra da, men så den del på benken og fikk ikke vise frem for sin beste side. Sendte man tilbake I 2019, og da var det nok mange som heter veldig kritisk. Jeg kan bryne heller på meg nå, hente han tilbake igjen. Og så har jo han hatt en strålende utvikling I de tre årene der, for der så vi et potensial, både spillertypen og holdninger, motivasjon og vilje til å bli bedre. Så det jo kjekt å se at han har hatt en utvikling også, og han har hatt. Så det, da valgte jeg å trekke frem han, så kunne vi sikkert trekke frem mange til, men da hadde vi så det I stund. Ja, nå lakker du lir mot avslutningen. Det mest litt vemodig, for vi har hatt to vanvittig gode år i sammen, har blitt kjent med deg, Jan Halvor, så har vært et veldig kjekt bekjennskap, og Even har vært med oss. Og må mest bare si tusen hjertelig takk for samarbeidet, så håper jeg virkelig at vi kan holde kontakten med FK Haugesund, og eventuelt hva prosjektet du, Jan Halvor, skal til med, og at... Dere tar og tar telefonen når vi ringer, for vi ønsker dere alt mulig best I fremtiden, og det har vært fantastisk gilt å bli kjente med dem på en litt annen måte, Asger. Helt klart, og for min del så var det jo veldig kjekt å få være hjemme en tur I sommer, og se Even I øynene igjen etter mange år, og treffe Jan Halvor I levende livet, og det må jeg si at dere har vært formidable, kjekke gjester har I studio, even oftere enn Jan Halvor, men det har alltid vært gilt, og I min hverdag I bunkersen I Galilea, så har dette vært et lite lys I covid-året, så hjertelig takk til begge to. Så har jeg lyst til helt til slutt å fortelle en historie, Jan Halvor, du fortalte meg, vi hadde en lunsj på noen veger siden der du taklet Fjørtoft, jeg synes den en veldig verdig avslutning, kan du ta den? og den som stod I boka hans? Ja, ja. Nei, det var vel 87, det var semifinalen i Køppen, det var det året vi møtte Bryne I finalen, så vi møtte Hamkam hjemme I semifinalen. Og da jobbet David Vatne I Bergens Tidene, og du vet David, han pleide alltid å fyre opp ganske bra. Så da var det sånn svær overskrift dagen før kamp, at Fjørtoft uttalte at jeg var den enkleste han spilte mot. Så på kvelden så ringte Jan August og sa han, Jan Halvor, hør her, jeg har aldri sagt det, det David som har fucket opp stemningen. Ja, men så sa jeg, ja, men det står noe I avisa, så vi får se I morgen, sa jeg til Jan August, og da... tok jo Hamkam avspark, og da sto jeg på midtstreken, så første taklingen så seilte den over reklameskiltet foran store stå, så det kom I boka hanses. Tusen takk begge to. Bare hyggelig. Takk, takk. Hei, det Hanna Kvarnland fra Privatmegleren Jæren. Du på boligjakt, eller vurderer du å selge boligen din? Vi I Privatmegleren Jæren ekte lokalmeglere med spesielt god kompetanse og et godt fotfeste om boligmarkedet her på Jæren. Ta kontakt med oss I Privatmegleren Jæren på telefon 51 48 86 00 eller kom inn med oss I Torgard og Tor på Bryne. Privatmegleren Jæren, alt vi forventer at du forventer mer av oss. Sparebanken Vest ikke som andre banker. Den største forskjellen at det du og de andre kundene som eier banken, og alle verdiene som skapes, de skaper vi sammen. Verdiene gir tilbake til deg og lokalsamfunnet I form av kundeutbytte til deg og samfunnsutbytte til lokalmiljøene. Hos oss vil du møte en personlig bank og få din egen dedikerte rådgiver. Enten du trenger en prat eller ønsker å fikse ting selv, så vi lett tilgjengelige for deg. Ta gjerne kontakt med oss på spv.no. Håper du vil bli med på laget. Det var Brynepoddene med Jan Halvor og Even, og det jo mest litt sånn, hva skal man si, hva heter dette ordet når du blir litt bedrøvet og leie deg, for det gode karer som har hatt et tett forhold til over lange tid, så ikke skal være med på den måten videre. Ja, det vemodig, tenker du vel på, men selvfølgelig var det, og du satt jo med deg I studio, så du fikk jo sitt I nærmere og jo hatt Jan Halvor, I studio flere ganger, Even har du hatt på tråden, og vi har hatt han på tråden ofte, så det har jo blitt en del av vår hverdag også, det ser jeg to.
Det var greit, vi fikk hukka tag i dem. Vi fikk jo hukka tag i dem før strømmelkampen, rett nok. Jan Halvor har jo pakket beggene og forsvunnet for Bryne, og Even begynner vel også å se litt over fjorden, hvordan han skal begynne vel ifra nytter av, tenker jeg. Ja, og du kan jo si at det var godt at vi tok de før den strømmenkampen, for der var de drita dårlige og få tape helt fortjent 2-0, og nå ble Rigo rett nok utvist på en heading der han, dommeren Daniel Hivgraf, ser fra Randaberg, trodde at han tok han med hånden, og det gjorde han ikke, men uansett, det betydde svært lite. Og vi kan jo ta litt Obos-ligaen, det er jo HamKam Ålesund som rykker opp, og Ullensaker Kisa, Strømmen rykker ned, og Stjørdalsblink på kvalik. Hvis vi spør deg, Asger, hvem synes du overrasker mest? Nei, jeg må si det er jo vanskelig å spå uansett før sesongen. Jeg trodde kanskje Bryne skulle flyte litt sånn a la Fredrikstad i år, men jeg vil si HamKam viste seg veldig tidlig til å være et ekstremt stabilt lag, og det at Bryne spilte uavgjort mot deg hjemme tidlig til sesongen var jo et vanvittig sterkt resultat når man ser hvordan de har prestert senere i år. Ålesund var det jo vel litt mer formentet at de skulle rykke opp. De var jo litt Bambi på isen i den første kampen mot Bryne og imponerte ikke i starten, men de har jo klart direkte opprykk igjen. Jerv er vel den som har vært mest overraskende, vil jeg si, og Fredrikstad. De to som er nummer 4 og 3 og 4 er jo de to som vel har imponert meg mest, selv om Jerv har jo duppet litt nå mot slutt. Ja, hvis du spør meg der nede da, så hadde jo meg og deg, eller i hvert fall jeg, avskrevet Grorud til sommeren. De lå helt sist, og de klarer seg etter de har skiftet trener opp med, altså, unnskyld, nå blir det helt voldsomt her, bytte ut til treneren og assistenten går opp, men det som mange ikke klarer over med Grorud, jeg så det litt sist landslagsuttak, så hadde de faktisk 6 utøver på ulike landslag, så de driver godt i Grorud, og så er det jo Ulsaker Kisa som går ned da med Landros og fikk sparken i Sandnesulf, og så må vi jo selvfølgelig snakke litt om Sandnesulf. De kom på en 8. plass, og jeg ser det etter kampen nå, sist mot start, så uttaler de skal oppbruk er målet, og klart, så tenker jeg da, er det lurt? Er det ikke bare lurt å si vi skal gjøre det bedre enn i fjor og bygge stein for stein, for de har en utfordring i Sandnes, Asker? Det har de absolutt, og det er klart at når han setter seg mål og går ut og sier at han skal rykke opp, så blir andre lag tente på å forhindre dette, og noe lignende så han vel bestart som også handlet rundt der, at de også gikk ut og sa at de skulle rett opp igjen, og de har jo ikke levert deg heller på samme måten, så jeg vil si Sandnes og Ulf er vel de to største skuffelsene i år i Obos-liga, i hvert fall i Sandnes og Start, mener du? Sandnes og Start, mener jeg, er jo de to som har skuffet mest ut ifra det de gikk ut og signaliserte før sesongen, og det de har brukt av ressurser, og der må nok kløs litt i hovedet og tenkes litt nytt på begge anlegg og neste år om dette skal komme tilbake. Jeg vil si Bryne har prestert omtrent det han kunne håpe, og de har jo etter hvert klart seg med ganske grei margin, selv om det var litt skjelving i knene en periode, vil jeg si. Ja, og neste år så skal vi jo selvfølgelig fylle Obos-ligaen tett, men vi må jo også fylle mer Sandnesulf, sikkert til fortvilelse for noen og glede for andre, for det er klart vi ser jo det at interessen for Bryne, det har vi snakket om ganske mange ganger, der er liksom 800 tilskuere, og hva tror du både klubben og Sandnes, der er det jo også, hva skal han gjøre for å få mer folk på stadion? Det ekstremt vanskelig spørsmål. Jeg tror det er jo en tendens at alle klubbene sliter med få folk, og det er vanskelig å vite hvor man skal sette liksom trykket. Sandnes håpte jo på en effekt i fjor med ny stadion og ny arena, men det ble jo skutt ned så det holdt av covid, så de fikk jo allerede den der flying starten, og når de først fikk slippe folk inn, så var jo stadion stått der halvannet år, og da har du ikke den samme spenningen, men jeg tror det er flere ting. Det første er jo selvfølgelig det som er presentert på banen og prestert på banen, og klart liggen og jager i toppen, så er det nok et par sofaslitter som dukker opp, men
det jo helt klart også at man kan sitte ganske greit hjemme i sofaen og se på en skjerm og switche litt kanaler og rett og slett ikke trenger å gå på stadion, så er det også noe. Men jeg tror rett og slett det en kulturendring på gang, og det ser jeg jo også med de som går på kampene. Altså selv om jeg kjenner selv spillere som spiller i ungdomsavdelingen på Ulf, som ikke på en måte føler det naturlig til å gå på kampene, og det tror jeg en ser litt på Bryne også. Du ser at det er mange av de yngre som en så før, så rekt rundt og samlet flaske, som en ikke ser lenger på stadion. Det har du helt rett i, og så helt til slutt, Asger, som om sier det, at Stjørdalsblink kom jo på denne kvalikplassen. Tom Dent, som vi snakket med i podden for noen måneder siden, de skal ut mot Kevin Knappen, og Hødd, de klarte brassen å slå Arendal over to kamper, og det er vel, den kampen gikk, første kampen gikk vel i går på onsdag, og så skal neste kamp gå i helga som kommer, så det blir det ikke helt slutt, men det var det vi hadde i Brynepodden i ditt dag, og vi er tilbake neste torsdag på samme tid, og tusen hjertelig takk for du fulgte oss.